Ja, det er påske, og jeg har lyst til å finne på noe koselig. Dessverre så er bypåske på meg, så jeg må rett og slett være kreativ. Og jeg tenker at jeg er på Hammersborg barnehage nå. Jeg valger mellom å enten å ta den lille der, eller den store der. Jeg tror jeg tar den store da. Da går jeg opp trappa nå. Her vil jeg se henne. Jeg filmer mens jeg fær nedover selvfølgelig. Oi, oi, det visst en sånn fartsgreie her også. Nei, ta søren på dere. Det er bare hull i seg her, så synes jeg. Ok! Woo! Ja! Ja, det var vellykka. Vellykka?